Det satt en mann ved en av elvene i Babel. Han gråt ikke. Han var alene. Det var natt. Han følte seg alene og forlatt. Han var gammel. Han hadde sett riker komme og gå. Konger komme og gå. Han lengtet etter det som skulle bestå. Hans navn var Daniel. Da-di-da-di, da-di-da-dam-pa, da-da-di-dam-pa, di-da-di. Da-di-da-da, da-da-di-dam-pa, di-dam-pa-da, di-dam-pa-di. Da-da-di-da, di-da-di-dam-pa, di-dam-pa-di. Da-da-di-da, da-da-di-dam. Ved elvene i Babel satt vi og gråt når vi tenkte på Sion. Vi hengte lyrene opp i piletrærne. De som tok oss til fange, ba oss om sang. De som bortførte oss, ba oss om glede. Syng en av Sions sanger for oss. Hvordan kan vi synge Herrens sanger på fremmed jord? Glemmer jeg deg, Jerusalem, så la min høyre hånd bli glemt. Da prins Nebukadnesar av det store Babel inntok Jerusalem i år 605 før Kristus, la han ikke byen i ruiner. Han tok ikke krigsbytte, men han tok noe. Han tok med seg noen utvalgte unge gutter. Vakre, unge, kloke, lærende med menn av fornem ett. Sånne som ville gjøre seg godt ved hoffet hjemme i Babel. Mødrene deres skrek da guttene ble ført bort. Men resten av befolkningen sto tause. Lettet for at det ikke var dem denne gangen. Blant disse guttene var Daniel og vennene hans, Shadrach, Meshach og Abednego. Alle guttene fra Jerusalem ble behandlet godt i Babel. De fikk spise ved kongens bord, drikke av kongens vin, og de ble lært opp i all babylonsk visdom. Men Daniel sa til vennene sine: vi må aldri glemme hvem vi tilhører. Vi må aldri glemme Jerusalem. Vi må holde bønnetider og holde oss unna uren mat. Men hvordan skal vi kunne holde oss unna uren mat? Sa de til ham. Vi spiser jo ved kongens bord. Det flyter over av uren mat. Da gikk Daniel til hoffmesteren, som han visste hadde godhet for ham. Og han spurte, han sa: er det mulig for meg og vennene mine å holde oss unna uren mat? Vi vil nemlig ikke gjøre oss urene ved mat. Så vi lurer på om vi bare kunne spise grønnsaker og drikke vann. Nei, dessverre, sa hoffmesteren. Det går ikke, for da blir dere bare dårligere, og så er det jeg som får skylda. Men prøv oss i 10 dager, sa Daniel. Og hoffmesteren gikk med på det. Og i 10 dager knasket de salat og agurk og bønner og reddiker, og de drakk bare vann. Og de ble friskere
og sterkere enn noen av de andre guttene fra Jerusalem. Og dermed fikk de fortsette med den maten. Og de gikk fram i alder og visdom. I 3 år var de under opplæring. Og da de 3 årene nærmet seg slutten, så ble det klart at Shadrach, Meshach og Abednego etter hvert skulle bli rådgiver hos kongen, mens Daniel, han kunne tyde drømmer. I det andre året Nebukadnesar var konge over storriket Babel, da hadde han en drøm. Han kalte til seg rådgiverne sine og sa: «Jeg har hatt en drøm, og den uroer meg. Kan dere fortelle meg hva den betyr?» «Ja, herre konge», svarte de. «Kongen må bare først fortelle oss drømmen, så skal vi si hva den betyr.» «Nei», sa kongen. «Jeg vil vite at det dere sier er sant. Først skal dere fortelle meg drømmen, så hva den betyr.» «Men herre konge, det er jo umulig», sa de. «Drep dem», sa kongen. Og inn for vakter med sverd i hånden. De drepte, de tok til fange, og noen dro ut til huset der hvor guttene fra Jerusalem var samlet. Og de grep Daniel og vennene hans, og Daniel sa: «Men hva har vi gjort så vi skal lide en sånn skjebne?» Lederen for vakten hadde godhet for Daniel. Han forklarte saken for ham, og Daniel sa: «Men vent, stans drepingen! Min Gud er større enn alle andre guder. Han vet alle hemmeligheter. Han vil fortelle meg hva kongen har drømt. Gi meg bare en natt.» Og så fikk han en natt. Og han sa til vennene sine: «Dere må faste og be. Be om at jeg får tydningen.» Neste morgen gikk han fram for kongen. Kong Nebukadnesar satt i tronsalen, oppe i tronstolen sin, og trommet med fingrene mot armlenene. «Nå, vet du hva jeg har drømt?» «Ja, herre konge», sa Daniel. «Min Gud forteller alle hemmeligheter og vet alt. Han har fortalt meg det.» Kongen drømte om en enorm statue. Hodet var av gull. Brystet og armene av sølv. Magen var av bronse. Beina av jern. Og føttene var av en blanding av jern og leire. Men kongen så noe mer. Kongen så
en stein blir tatt ut av fjellet av usynlige hender. Og steinen slo og slo mot statuen, først mot gullhodet, så mot sølvbrystet, så mot bronsemagen, så mot beina og føttene. Og en etter en falt delene om kull og ble knust mot jorden. Dette, herre konge, er riker. Du er gullhodet og ditt strålende Babel. Men etter deg skal det komme et nytt rike som skal overta for ditt sølvbryste. Og så kommer det enda ett, og enda ett, og enda ett. Steinen du så er Guds evige rike. Det skal ødelegge alle de andre rikene, men selv skal det bestå til evig tid. Drømmen er sann, tolkningen pålitelig. Han sa det med rolig stemme, men knærne skalv. For hva ville kongen nå gjøre når han hadde kommet med dårlig nytt? Den mektige kong Nebukadnesar av Babel reiste seg opp av tronstolen sin, gikk noen skritt fram mot unggutten Daniel, kastet seg ned på bakken, la seg flat på gulvet med armene strukket framover. Han tilba Daniel. Så reiste han seg og ropte ut, Daniels Gud er Gud over alle guder. Hør hva profeten i Jerusalem skriver i et brev til de bortførte i Babel. Så sier Herren, når 70 år er gått for Babel, skal jeg se til dere. Da skal jeg oppfylle mitt gode løfte for dere og føre dere tilbake til dette stedet. For jeg vet hvilke tanker jeg har med dere, sier Herren. Fredstanker og ikke ulykkestanker. Jeg vil gi dere framtid og håp. Når dere kaller på meg og kommer for å be til meg, vil jeg høre på dere. Dere skal søke meg, og dere skal finne meg. Når dere søker meg av et helt hjerte, lar jeg dere finne meg, sier Herren. Etter mange, mange år hadde kong Nebukadnesar enda en drøm. Han kalte til seg sin aller beste rådgiver og drømmetyder, Daniel. Og han sa, Daniel, jeg har hatt en drøm, og jeg er så urolig. Kan du tolke den for meg? Tal, Herre, sa Daniel. Og kongen sa, jeg drømte at jeg så et tre som vokste opp av jorden. Grenene rakte helt opp til himmelen,
og ut til alle jordens kanter. Det bar frukt hele året. Dyrene gresset i skyggen av grenene, og fuglene bygde rede i treet. Da steg en vokter ned fra himmelen og ropte ut: «Hogg treet ned! Skjær grenene av! Dyrene under det skal flykte, og fuglene fly bort!» Hans menneskehjerte skal bli et dyrehjerte i sju tider. Inntil han vender om og ser at det er Gud som rår over menneskene, og han gir makten til dem han vil. Daniel, denne drømmen får meg så urolig. Hva betyr den? Herre konge, sa Daniel. Det er du som er treet. Ditt rike når jo til alle verdens kanter, og det bærer frukt hele året. Men for at du skal vite at det er Gud som har makten, og ikke et menneske, skal du bli slått av galskap, leve som et dyr i sju tider. Men Herre, dette trenger ikke å skje. Riv deg løs fra syndene dine, og vis barmhjertighet mot de som lider nød, så vil du leve lenge i landet. Kongen takket så mye for tydningen, og så gikk det ett år. Da var det en dag at kong Nebukadnesar var ute på den store takterrassen sin, oppe på slottet, så ut over byen, så hvordan morgensolen fikk det til å glitre i templene rundt omkring, gullet i templene, så hvordan det skinte fra de hengende hagene, grønt. Han så også hvordan det blåste opp hvite seil ute på Eufrat, Storelva. Murene rundt byen. Murene han hadde fått bygget. Murene var så svære at han visste at et firspann av hester fint kunne snu oppå dem, og han sa: «Alt dette er mitt. Jeg har bygd det. Jeg er verdens hersker.» Da lød en røst fra himmelen: «Riket er tatt fra deg.» I det samme ble han slått av galskap. Han for omkring rundt på taket og kom seg etter hvert ned i tronsalen. Der for han, veggemellom, som et vilt dyr i bur. Han skrek som et dyr, han klorte seg til blått og rev klærne sine i stykker. Da tjenerne kom for å roe ham ned, bet han dem i strupen. Vaktene kom, fikk han ut av tronsalen, ut av slottet, ut av byen, og til et trygt sted ute på landet. Der gikk han ned på alle fire. Han åt gress som oksen. Huden hans ble hvetet med dogg fra himmelen. Håret vokste så langt som ørnefjær. Og neglene ble som fugleklør.
i 7 år. Gud, ditt rike står gjennom alle tider. Og så reiste han seg opp på beina, gikk rolig tilbake til byen, tilbake til slottet. Der ble han tatt imot av rådgiverne sine. De stelte han og innsatte han på tronen igjen etter hvert. Og han styrte Babel i enda mange år. Da-di-da-di-da-di-da-dam-ba. Da-da-di-dam, ba-di-da-di. Da-di-da-dam, da-da-di-dam, ba. Di-dam, ba-di, da-di-da-di. Da-da-di-dam, ba-da-da-da-da. Da-dam, ba-di, da-da-di-da. Da-da-di-dam, ba-da-di-dam, ba. Da-di-da-da-di-dam-ba-di. Det satt en mann ved en av elvene i Babel. Han var alene. Det var natt. Han følte seg alene og forlatt. Da var det at han så et syn. Det var en som lignet en menneskesønn, som kom på himmelens skyer, og hans rike er uten ende. Og da visste han ved elva det, at han var ikke alene. Lær meg å kjenne dine veier, og gå dem trøstig skritt for skritt. Jeg vet at hva jeg fikk i eie, er borget gods, og alt er ditt. Men vil din sterke hånd meg lede, jeg aldri feil på noe. Som dør her nede, får jeg et håp i himmelen med. Lær meg å kjenne dine tanker, og øve seg å tenke dem. Og når i angst mitt hjerte banker, da må du kalle motet frem. Når jeg har tenkt meg trett til døden, si så hva du har tenkt, o Gud. Da kan jeg se at morgenrøden bak tvil og vonde veller ut. Men lær meg fremfor alt å kjenne din grenseløse kjærlighet. Den som kan 1000 stjerner tenne, når lykkens sol for meg går ned, den tørrer tårer.